folkens! Mitt navn det Pex igjen, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny episode av The Sims 4 her på min kanal. Det onsdag i dag, og vi tilbake med Mario Maler og familien hans, som for øyeblikket på hyttetur. Og, ok, det ser ut som Kevin har et lite raserianfall her. Han må skikkelig på do, vi har dessverre ikke noe potte til han her. Ja, så jeg tenker at familien må uansett reise hjem igjen ganske snart, men vi kan ta igjen litt mat først, skal vi se her. Ja, du driver og lager litt mat her nå. Hva det du lager? Det... What? Helt grønne burgere, eller? Det så ikke noe godt ut, men ja, det blir mat i hvert fall. Du er sulten du også, ja. Ligger hun og søv, egentlig? Eller? Nei. Hun leser bok også, inne i teltet. Så kult. Ok, så alle har vært litt anspent nå, fordi Kevin hadde et lite raserianfall her. Men Kevin, har du ikke på deg bleie da? Bruk bleie, du. Gå i bleia. Gjør det. Ok, så Alice har i hvert fall servert noen vegetarburgere. Det var sikkert derfor de var grønne, vet du. Så da tenker jeg at hvis du bare ber alle til bords, så blir det bra. Ja, nå tok du en der da. Ja. Flott. Ja. Sett den der. Please. Sett den der. Sånn, ja. Nå det mat! Vegetarburger! Da går du og tar den porsjonen, ja. Flott. Du trenger å være sosial, ass. Herregud, vi må få han til å snakke litt sammen. Hvis du kan da... Du tar en porsjon, og så kan du sette det der. Så kan du snakke litt med mora di, skal vi se, vits om gamle dager. Uttrykk beundring. Oi, sånn. Hva var det gjorde nå? Jeg vet ikke helt hva jeg gjorde. Diskutere interesser. Ja. Da er de i gang i hvert fall. Ok, Kevin, du er på vei til å ta den porsjonen, eller? Ja, flott. Han er stuptrøtt. Han er stuptrøtt, han. Så vi må reise hjem, om ikke sånn alt for lenge i hvert fall. Mario, du kan ta og spise den greia der. Greia der, faktisk. Forresten, folkens, så har jeg nettopp kommet ut av dusjen, så det er derfor jeg ikke har hørt med lue, hvis dere lurte på det. Det kommer jo ofte spørsmål om det, når jeg ikke bruker lue i videoene mine. Men ja, det er rett og slett fordi jeg kom nettopp ut av dusjen, og håret mitt er klissvått. Så that's why. Ellers, folkens, så var jeg litt småsjuk i forrige video, så da, jeg følte jeg hadde liksom ikke den samme energien i videoen som jeg pleier å ha. Beklager det. Føler meg mye bedre nå, har fått sove ut, og føler meg rett og slett fit for fight igjen. Så det er bra. That's good. Ok, planen i dag er vel egentlig bare at de skal på en måte bli ferdige på ferien, og så skal vi reise hjem igjen. Og så må Mario og Alice jobbe litt med maleri, fordi... Vi har faktisk bare 10.000 simuloner. Det virker kanskje mye, men regningene på det huset vi har er så ekstremt høye, fordi huset er så svært, ikke sant? Så vi må jobbe litt, vi må tjene litt penger, rett og slett. Men det tror jeg blir bra. Ok, hvordan går det med sosialen din? Det går egentlig bra. Hvorfor skjer det nå? Hvorfor får du sånne der minustegn her? Det er ikke bra, skal vi se. Klag over rett. Vær begeistret over måltid. Ja, dette var en kjempegod vegetarburger. Tusen takk, ass. Diskutere interesser. Hvem er det han snakker? Ok, har en skikkelig dårlig samtale med Kevin fordi at han er så sur. Han er trøtt og sur, han, rett og slett. Så det er ikke bra. Mario, du kan for så vidt ta deg en dusj. Fordi du trenger å få opp hygienemåleren din litt grann. Du trenger å gå på do, og du trenger egentlig å gå på do du også, så du kan gjøre det etter du har vasket opp der. Ja, så når folka er ferdige å spise her, så tenker jeg at vi reiser hjem igjen. Og så tenker jeg at vi reiser på ferie ved en senere anledning, men da har jeg lyst til å reise til en hytte som jeg har bygd selv. Jeg har ikke bygd den enda, men jeg har planer om å gjøre det, kanskje i løpet av uka. Det blir ikke byggevideo av det på lørdagen, for der har jeg allerede planlagt et hus og bygd et hus som er... recordet. Jeg skal bare klippe ferdig videoen, så kommer det faktisk byggevideo på lørdagen igjen. Håper dere synes det er bra. Ja, forresten, folkens, det er lenge siden jeg nevnte, men dere er kjempeflinke til å legge igjen tommel opp. Men, jeg glemmer jo å si det i videoen, vet du. Så jeg merker veldig stor forskjell på når jeg sier fra å kommunisere med dere i videoen, og sier at husk å legge igjen tommel opp hvis du liker videoen, liksom. Men, folkens, vi ser om vi klarer å få 300 tommel opp på denne videoen her. Hvis du har lyst til å være med på det, scroll ned under videoen, klikk på tommeren opp, og så ser vi om vi klarer det. Det hadde vært utrolig fett. Ok, du skal ta en lur, du.
Ja, det tror jeg liker rett, for du er bare trøtt og sur nå. Det er vanskelig å ha med å gjøre. Kevin er veldig vanskelig å ha med å gjøre akkurat nå. Skal vi se. Men ja. Ellers. Ja, vet du hva, folkens? Jeg tror vi bare reiser hjemme, rett og slett, altså. Hvordan er det man gjør det, da? Forleng ferien, eller dra hjem. Da tenker jeg at vi drar hjem. Dette avslutter ferien og sender alle hjem. Vil du fortsette? Ok, det gjør vi. Det gjør vi. Det ble en kort liten utflukt, eller hyttetur der, men vi satser på at vi får til en litt bedre ferie neste gang. Nå er litt mer forberedt på hva som venter med. Og så må vi huske at den hytta som vi skal bygge, må huske å legge til sånn småbarnsting, både seng og potte. Veldig viktig å huske. Hvis ikke, så kan jo ikke Kevin hverken sove eller gå på do. Og så må vi huske badekar også, i tilfelle han trenger hygiene. Ja. Så det er en del jeg må huske på, faktisk. Men det blir nok bra. Ok, så la meg bare sette litt på pause her, og så skal vi se. Mario, du skal få lov til å gå og male et stort klassisk maleri. Det samme skal du få lov til å gjøre. Og du må vel kanskje gjøre leksene dine. Skal du på skolen, egentlig? Ah, ok, hun er på ferie. Det står liksom at hun er på ferie, så da er det greit. Men hvordan ligger det en sånn ellers her? Ja, kanskje hun skulle ha invitert Thomas til å henge sammen her. Det tror jeg faktisk vi skal ta og gjøre. Men vi må få Kevin i seng her, for at han er stutrøtt. Så vi gjør sånn, og så go. Og så kan vi da ringe til Thomas og invitere han hit. Skal vi se. Hvor er det? Der er det. Invitert til å henge sammen her. Det er mulig han er på skolen, da. Jeg vet ikke helt. Det finner vi ut, skal vi se. Der er han, vet du. Thomas Reed, hva han heter. Marie har lyst til å spille... Hun har lyst til å kjøpe en basketballkurv, men det har du jo. Det har du jo, Marie. Thomas Reed kommer straks. Alright! Da får vi opp sosialmåleren til Marie, vet du. Kanskje de til og med blir kjæreste? Kanskje de til og med får til det? Her er han, vet du. Skal vi se. Klem. Og så må vi invitere inn. Nei, det gikk ikke det nå. Forsvant det nå. Her er Thomas, vet du. Ja da. Jeg tror han er litt... Jeg tror han er litt opptatt av utseende og sånne ting. Han driver å ta selfie av seg selv hele tiden. Men ja, det var en ting til jeg skulle si. Hva var det egentlig? Det var et eller annet dere hadde sagt. Å Gud, hva var det? Nå husker jeg selvfølgelig ikke hva det var. Jeg kommer sikkert på det etter hvert. Åh! Vitt som gamle dager. Ektefølt kompliment. De er jo veldig sånn... De er veldig up there, da. Flirt. Men de er ikke kjæreste enda, er de det? Skal vi se. Klapp kinn. Clean, men går det ikke an å spørre tull i bordet? Der er det, spør om å være kjærester. Skal vi faktisk gjøre det? Jeg tror vi gjør det, vi gjør det. Vi gjør det. Jibs! Yay, han ville det. Så utrolig bra. Marie ble nettopp kjæreste med Thomas. Alright, så bra, så bra, så bra. Bytt løfteringer faktisk i ros. Da har Marie omsider fått sin kjæreste hun også, som dere har mast om. Så det er bra, det er veldig bra altså. I morgendagens episode, det blir jo da på torsdag, så tenkte jeg at vi skulle ta turen tilbake til Ella og Jack. Jeg vet ikke om det skal være en sånn fast ting på torsdagen, men jeg har lyst til å liksom fortsette å spille med de også. Og det vil dere gjerne se også, så det er veldig bra. Men ja, det var det jeg skulle si. Beklager hvis de driver å bytte om på navnene, så jeg driver å kalle det for Marie for Ella og Ella for Marie, og det går helt i sur med meg av og til. Så det var det noen av dere som hadde kommentert på mandagsvideoen. Ja, det er litt vanskelig. Det har blitt så sinnssykt mange navn å forholde seg til nå. Så det er rett og slett derfor. Det er litt sånn... det er litt vanskelig å holde styr på alt. Marie er faktisk litt anspent fordi hun ikke har fått nok trening, så kanskje går det an å spille basketball sammen, eller? Utfordring. Utfordre til basketballkonkurranse. Ok, la oss utfordre Thomas til basketballkonkurranse, så ser vi hvem av de som er best. Det blir litt spennende, faktisk. Fordi både han og Marie er jo veldig opptatt av trening og sånn, og trener veldig mye.
Så nå er jeg faktisk litt nysgjerrig på å se hvem gjør det best. Maria har jo trent litt på basket tidligere. Men ikke så mye. Du, har ikke jeg bedt deg om å gjøre et maleri, eller er du ferdig med det? Det er du, ja. Selg det, og så fortsetter du. Ikke gå enda, Mario. Selg det, og så må du male litt mer. Du kan male her da. Ta et abstrakt maleri der. Og så kan du ta og male et selvsikkert maleri, kanskje. Kevin har i hvert fall kommet seg i seng. Det er bra. Du må bare passe på at den ikke søv hele dagen. Sånn, når energien er på et OK-nivå, så kan han stå opp igjen. Ok, hvordan går det med basketballkonkurransen her? Hvem vinner? That's a question. Nice. Ok, Thomas klarte å treffe deg. Får vi se om Marie klarer å treffe deg. Kom igjen, Marie. Dette fikser du. Oi, skal skytte langt unna. Nei, jeg bomma. Jesus Christ. Der bomma Thomas også, gitt. Nib. Nib betyr altså nei, eller noe sånt, tror jeg. Men, ja, skal vi se. Nå bare følger med litt her, sånn at alt går som det skal her. Det ser sånn ut. De står med alle, ja. Flott. Hun er selvsikker. Han er også selvsikker, faktisk. Hadde egentlig vært bedre med å være inspirert, tror jeg, men det går fint. Det går fint. Ok, hvem vant? Boksesport. Kongelig på banen. Marie vant for en kamp. Alright, Marie vant faktisk basketballutfordringen. Så bra. Det er bra. Du har bare gått og satt det på PC-en, du, ja. Ja, vel. Men jeg tenkte at Marie burde kanskje få gjort leksene sine. Gjør lekser. Og så har vi vel noen bilder her også, ja. Hva er det her for noe, egentlig? Jeg ble litt usikker på hva det der er for noe. La meg bare se her. Ja, det er bilder av hun og... Det så ikke sånn ut på det lille bildet der, men det er bilder av hun og Thomas. Så det kan vi jo da ta og henge opp på rommet hennes. Forresten så har jeg lyst til å gjøre noen små endringer her inne, tror jeg. Jeg har lyst til å endre litt på farger og sånt, fordi jeg føler ikke Marie er sånn typisk sånne rosa jente. Så vi kan bare ta og... Gul er jo veldig en kul farge da, hvis vi får det til å matche. Det er jo spørsmålet. Gult er kult. Den kanskje. Og så kan vi endre den til svart, kanskje. Så ser det litt mer sånn nøytralt ut. Og den nå, ja. Vi kan ta den i gult, så matcher sofaen. Er det egentlig noe mer jeg trenger å gjøre da? Det ser jo greit ut sånn, bortsett fra det. Ja, jeg tror det. Men det jeg tenkte, det at vi kan ta oss og henge opp de bildene, skal vi se, her. Eller det er bare ett bilde da, men vi må bare finne det beste. Skal vi se, ok, definitivt ikke det her. Og ikke det her heller. Men de andre ser jeg egentlig ikke noe forskjell på, så vi tar bare og beholder det i midten der. Sikkert bra det. Sånn, så har de et lite bilde her fra da de møttes. Legg til eller ramme. Sånn. Da har vi det, vet du. Alright. Kan de egentlig snakke sammen mens hun gjør leksene? Det lurer jeg på. Ja, det ser sånn ut. Ja, du har mat her, du. Den burde du kanskje fjerne etterpå. Ja, det ser ut som du kan snakke sammen, for hun trenger fortsatt bittelitt sosial, så det er bra. Uttrykk beundring. Er du ferdig å male igjen? Herregud, så kjapt du er da. Hva du skal nå ha? Skal bare drikke noe greier her, ok. Hva du har lyst til å gjøre? Se på skyene med Marie. Kan du hjelpe henne med leksene, egentlig? Ja, det kan du. Gjør det, for da tror jeg det går litt fortere. Mario, du står i hvert fall her og maler. Hva var det verdt? Det har vært 378, så Alice får faktisk begynne å få bedre og bedre sånne maleskills, hun også. Og det er bra. That's good. Men egentlig, så tenker jeg at... Ok, der skal Thomas stikke, ja. Den er grei. Men jeg tenker at jeg har også veldig lyst til å fortsette å skrive bøker. At Alice fortsetter å skrive bøker. Fordi at man kan tjene ganske fett på det også. Uten å egentlig gjøre noe spesielt. Eller altså, man skriver bøker da. Men det går ganske fort å skrive en bok. Utrolig nok. Mario er forresten rimelig trøtt her nå. Så jeg tenker at jeg får bare speede opp tiden litt. Til han er ferdig. Så selger vi de to der. Og så skal han få ta seg en...
liten lur, for han jo litt veltrøtt. Klokka jo bare 2:30 på dagen. Så det kanskje litt tidlig å på en måte legge seg for natta. Ok, der var han ferdig. Det var 1008 der, og så var det 300 eller noe sånt der. Which is okay. Så, ja. Du kan da, oi sånn. Ja, det var den kjelleren her også. Den hadde jeg nesten glemt da, men vi må jo selvfølgelig gjøre noe med den også. Vet du hva? Skru på alle lys. Skru på alle lys, fordi jeg synes det ser så fælt ut når det er mørkt overalt, jeg. Så jeg vil faktisk ha lyset på, jeg. Nå gikk selvfølgelig, Maria tok seg et bad der, så da får du gå opp igjen og gå på do, så går du ned igjen og legger det. Oi, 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 se på Ellis da. Sitter så chillen i boblebadet, faktisk. Åh, så utrolig digg ut. Oi, jeg vil ikke ha dukket under med den der hatten på da, men greit nok. Ok, Kevin, hvordan går det her da? Du kan sikkert stå opp, om ikke så alt for lenge i hvert fall. Jeg tror at Marie ble ferdig med leksene. Ble jo egentlig det. Skal vi se. Ja, ser sånn ut. Ta så rydde opp den der. La meg se. Gjør ekstra lekser. Okay. Ja, for da er jeg ferdig med leksene. Flotte greier. Ny. Nib. Dette ser så digg ut. Og så bare sitte og se på den utsikten her og greier. Det er liksom nesten ingen hus rundt her. Utrolig fantastisk. Fantastisk, utrolig, utrolig fantastisk. Ser veldig digg ut. Ok, nå ringer jeg der. Hvem er det som ringer? Du. Jeg har hørt at du og Thomas har blitt sammen. Gratulerer med ny kjæreste. Ok. Nice. Oi, hvorfor går du dit og setter deg? Kan du ikke gå og sitte her eller noe sånt? Kan du kanskje ikke spise i boblebadet, men kanskje du kan snakke litt med Ellis samtidig? Jeg vet ikke. Da-da-da-da-da. Nei. Du skal spise den. Herregud, spis den. Spis den, og sette der. Jesus Christ. Ser ut som at jeg er ferdig her, det blir 160. Ok, har du gjort jobben din da? Ja, det ser sånn ut. Jeg ser ingen skittende tallerkener og sånne ting. Å, der står det et glass, men det er sikkert ikke, det er ikke forderva, så det er sikkert derfor det ikke er blitt fjernet. Men ok, så hushjelp å gjøre jobben sin. Bra. Men Kevin, nå skal du få lov til å stå opp. Du skal få lov til å gå på potte. Og så er han litt sulten. Han trenger å ha litt moro, og han trenger faktisk et bad. Gjør han. Så du, Ellis, skal få lov til å gå opp og gi han et bad. Eller ta han med ned og gi han et bad, blir det vel? Etter han har da vært på do. Så morsomt at han springer bortover gangen her, ass. I love it. For han kan vel få et bad her, ja? Ja, det kan han. Bare vente til han er ferdig på do. Håper det ikke tar så lang tid. Nei, det går ganske kjapt faktisk. I starten så tok det ekstremt lang tid før han klarte å gå på do, men nå ser det som det går bra. Så det er bra. Begynner å bli stor. Vi må sikkert ta eldre han opp snart også, altså. Og forresten, ja, det var en ting jeg hadde tenkt til å gjøre med innstillingene mine her, fordi jeg har jo ikke auto-aldring på. Fint at den der båten skal stå og tute i bakgrunnen her nå. Jeg bare venter til han blir ferdig. Ok, jeg tror den båten er ferdig med å tute nå. Men jeg tenkte faktisk å ta på auto-aldring, fordi nå har vi på en måte, vi har spilt så lenge med den familien her nå. Jeg har holdt på i 8 måneder. Med Mario Maler og familien. Så nå føler jeg at det er på tide at de faktisk begynner å bli litt eldre av seg selv. Så vi skal ta på autoaldring. Som da... Det fører jo da til at Mario og Ellis vil bli eldre. Etter hvert. Men de har jo de har ganske lenge igjen også. Det har de. La meg bare se her, skal vi se. Det her? Nei, jo. Det er altså 20 Sims-dager til Ellis blir gammel. Ellis og Mario. Det er da 13 dager til Marie blir ung voksen. Og så er det vel 7 dager. Ja, det er 7 dager til Kevin blir et barn. Men jeg lurer på om vi kanskje skal gjøre han til et barn i... Ikke neste episode, men episoden etter der. Vi får se. Men uansett, Kevin skal i hvert fall få et skumbad. For det trenger han. Og så må vi gi han mat etterpå. Og det der må vi fikse.
Ja. Hvis ikke hushjelpa tar det i morgen, da. Det går jo også an. Ok, hva er det du driver med da? Du sitter bare her, du. Kanskje du skal bare spille litt basket, så du får trent litt. Men ellers så går det greit her. Vi har jo kjent, vi har kjent 5000 simoleoner i dag, så det er bra. Så jeg tror regningene på huset kommer til å komme på, jeg husker ikke helt hva det var siste, men jeg lurer på om det var rundt 10.000 faktisk. Og så lenge vi liksom har i hvert fall sånn 15.000 på kontoen, så går det greit da. Men ja, jeg har også veldig lyst til å ta en tur tilbake til kunstgalleriet om ikke så lenge, og selge litt maleri der, kanskje utvide galleriet også etter hvert, bygge større, sånn skikkelig svært og fint kunstgalleri. Hvor er det ringen egentlig? Her da. Per Eide, hei, jeg hørte at du har blitt venn med Ellis maler. Hun har... What? Det er jo mora hans, jo! What? Sims altså. Men, alright, så da er det bare å... Hvis vi tar og... Jeg regner i hvert fall med at vi har litt greier her, ja. Vi har... kan jeg ikke dra den ut, sånn vel? Ok, ta så plassere den maten der i verden. Ellis er ukomfortabel, fordi det var... Nå er Ellis klissvåt, takket være den lille krabaten som badet. Så Kevin rota litt, men... sånn er det. Hva er det du driver med? Er du i dassen igjen nå? Ikke vær i dassen, vær snill. Don't be in the dass. Dass? Don't be in the dass, please. Ok. Ta en porsjon, få deg litt mat. Du kan egentlig ta deg en porsjon du også, og... hei, jeg tror jeg har blitt venn med Kevin Maller. Han er ganske kul, ja. What? Ja, Ellis tar seg en liten lur hun også. Det er helt greit, ass. Det er helt greit når det er med så trøtt. Ok, så Marie og spille basketball for full drus. Hva er det du trenger å gjøre etter det der, egentlig? Tenker jeg egentlig han kan fortsette her. Former, bygg tårn. Former. Etter han har spist opp, forhåpentligvis. Ja. Han går ikke dit nå. Nei, han spiser maten først. Bra! Veldig, veldig bra. Ja, ja, ja. Ok, kanskje du skal stå opp nå. Og så kan du ta det... Nei, her var det tomt, ja. Det ser ut som at benken er skitten. Men den er faktisk ikke det, altså. Men det ser sånn ut. Det er litt irriterende, altså. Men jeg lurer på om vi skal servere litt middag. Hva om vi tar campingstuing, faktisk? Fish and chips høres bra ut. Gjør det, Mario. Gjør det, du. Nå er Kevin begynner å bli trøtt igjen. Det er egentlig greit, siden klokka er 7:30 på kvelden. Er det noe spesielt du skal gjøre, da? Å, går snart opp i nivå. Det er kult. Er det... Og så har hun en energisk følelse, så tydelig at hun er veldig glad i å spille basket i hvert fall. Det er kult. That is cool. Ellis burde spise litt snart. Mario burde skifte. Igjen så går Mario rundt i bokseren sin. Dere er veldig glad i denne bokseren her, folkens. Hva du mener? Har du ingen plass å gjøre av det? Nå må du gi det. Her er det masse plass. Det er så mye benkeplass her. Dommeste jeg har hørt, Mario. Ok, så da var fish and chipsen ferdig. Ta den porsjonen. Oi, kom til nivå 80 matlaging. Marie kom til nivå 6 i fysisk form. Utrolig bra. Veldig bra, veldig bra. Du kan egentlig stå opp og ta deg en porsjon, tenker jeg. Skal vi se. Ta en porsjon, og så kan du sitte her og spise middag sammen med din kjære. Du sitter og leker med klossa, ja. Skal vi se, hvordan ligger han med ferdighetene hans da? Han har den på nivå 3, han har den på nivå 3, og så er det, hvis vi klarer å få den også, det er vel den han driver på med nå. Hvis vi får den til nivå 3 også, så sier vi egentlig ganske fornøyd altså, med Kevin, og da tenker jeg at vi kan levele han opp, eller levele han opp. Vi kan få han til å bli et barn, i stedet for småbarn. Så ikke i morgendagens episode, men kanskje på mandagen, så skal vi ta oss og gjøre Kevin til et barn. Hva synes dere om det, folkens? Er dere helt imot det? Eller synes dere det er på tide nå? Uansett så kommer han til å bli et barn om 7 sim-dager. Oi. Men ja, får høre hva dere mener om det, folkens. Om Kevin.
Sånn som hun var helt svimmel. Men skal vi se. Tenker egentlig at du kan slutte å spille nå. Har dere spist ferdig? Ja, det har dere. Så her ser egentlig ting bra ut. Vi setter maten i kjøleskapet, så har vi den til neste gang. Du kan for så vidt ta og rydde opp. Og så kan du gå på do. Eller skal du dit nå? Ja, du gikk dit nå. Ja, mulig hun rekker å bli ferdig før hun kommer tilbake der. Hva er det du driver med egentlig? Lærbo. Åja, han hjelper faktisk Kevin, ja. Kult. Det er hyggelig da. Står her i den der flotte, gråe bokseren sin. Jeg har blitt veldig glad i den bokseren, altså. Det er nesten som en maskott. Ok, men jeg tenker faktisk at det er ganske tidlig her, men familien er litt sliten, så jeg tenker faktisk at de skal få lov til å gå og legge seg. Kanskje vi klarer å... Nei, okay, der var han lei, vet du. Han var lei. Plukk opp, kanskje du kan ta og lese en liten... Kan jeg sette på pause her? Lese en liten natta-historie for Kevin. Mario, les på sengen for Kevin, før han legger seg. For han var rimelig trøtt nå igjen, faktisk. Hun har faktisk gått og lagt seg, ja. Det er helt i orden. Jeg tror du også skal få lov til å gå og legge deg. Skal vi se, hvis vi bare gjør sånn, gå der og så der. Og så skal vi se da, på Mario. Man kan lese en hyggelig historie. Oi, wow. Se da. Chobar. Se på Kevin da. Han koser seg, vet jeg. Der sovner han, vet jeg. Yay! Ok, men da skal du også få lov til å gå og legge det, Mario. Ja, stod du opp igjen, du da? Nei, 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 nei. Ikke gjør han ligge og svøve, han. Du kan bare legge det, du, Alice. Hun har lagt seg, han har lagt seg, og han skal legge seg nå. Yes. Alright. Så alt i alt en bra dag hos familien Maler i dag. Også i morgen så skal jeg som sagt ta en tur til Ella og Jack, tenkte jeg. Se litt hvordan det går med dem, og kanskje finne på noe kult. Han var jo på date i forrige episode. Vi får se hva vi finner på i morgen. Men, uansett folkens, husk å legge igjen en tommel opp, så vært veldig kult om vi klarer å få 300 tommel opp på denne videoen her. La oss se om vi klarer det. Ellers så må jeg bare si tusen hjertelig takk for at du har sett på. Vi ses i en ny video i morgen, og ja, ha det bra. Jeg har så problemer med å gjøre outro for tiden. Flott inne, flott. Uansett folkens, ha det bra.